Jeg heter Geir Pollestad. Jeg stortingsrepresentant for Senterpartiet og leder av Stortingets næringskomité. Senterpartiets næringspolitikk en politikk for å ta hele landet i bruk. Vi skal sikre bosetting, arbeidsplasser og verdiskaping i hele landet. I Norge er det sånn at tidligere så levde vi av naturressursene. I dag så lever vi av naturressursene. Og i fremtiden så skal vi også leve av naturressursene. Senterpartiet kjemper hver eneste dag for å sikre norsk eierskap til norske bedrifter og til verdiskapinger i Norge, og vi ønsker norsk eierskap og kontroll over naturressursene våre. Senterpartiet er også et parti som er opptatt av norsk matproduksjon og norsk landbruk. Vi mener at landbruket har fantastiske muligheter, men det trengs en aktiv politikk for å styrke matproduksjonen i Norge. Det er forskjellige ting vi må gjøre. Vi må blant annet gjøre det mer lønnsomt å produsere mat. Bondens inntekt må opp. En annen ting som er viktig, er at vi må ta vare på den matjorda som vi har. Kun 3% av Norges areal er mulig å dyrke mat på. Da kan vi ikke bygge hus og industri på denne jorda. Norge er et land som har enorme fiskeriressurser. Senterpartiet sitt mål at verdiskapingen av den fisken vi fanger og tager på land og bearbeider, at den skal bli liggende igjen og skape verdier og sysselsetting i lokalsamfunnet langs kysten vår. Noen har foreslått at fiskeri og havbruk skal få en egen statlig ekstraskatt. Det mener Senterpartiet er en usedvanlig dårlig idé. For vi ønsker at pengene som blir skapte rundt om i landet, skal bli værende igjen i lokalsamfunnet og bli brukt til å skape nye arbeidsplasser. På sett og vis så kan en si at det er kjernen i vår næringspolitikk.